Konsesjonen for landets største vindindustrianlegg på Storheia på Fosen I Trøndelag ble altså for 1,5 år siden kjent ugyldig av Høyesterett. Sametingspresident Silje Karine Mutoka, det mulig med både vindkraft og reindrift I dette området? Det jo det som har vært både vurdert og utredet I veldig, veldig mange år, og som det konstatert at det lar seg ikke gjøre. Og alle andre kompromisser, det tror jeg nesten at man må... Det kan man ikke vurdere nettopp fordi at det her menneskerettsbruddet det en grunnleggende verdi I vår rettsstat, og fordi at jeg og du... Alle vi mennesker som lever her, vi skal ha beskyttelse, og vi skal også ha sikkerhet for at vi ikke skal utsettes for systemovergrep. Det jeg forventer jo at politiske ledere, statsråden, våre ledere I samfunnet, de skal si det at vi skal sikre menneskerettighetene, at de etterleves, og dermed også urfolks rettigheter. Og det jo primærhensynet som jeg mener at man nødt til å kunne komme til etter at vi har en enstemmig høyesterettsdom fra høyesterett sitt storkammer. Det vil jo si at alle dommere I høyesterett har gått igjennom sakskomplekset. Men hvordan kunne vi havne I en slik situasjon der et anlegg til mange milliarder kroner må kanskje rives? Jeg mener at her har det vært mange muligheter til å gjøre vurderinger som hadde sikret menneskerettigheter når det inngifter, men det har man valgt å ikke ta hensyn til. Og så jo det skjedd nå da at konsesjonen kjent ugyldig, og det vil jo si da at anlegget I full drift på et ugyldig tillatelsesgrunnlag. Mm. Så min vurdering at Norge faktisk bryter loven, og at Norge også bryter menneskerettighetene hver eneste dag siden menneskerettsbruddet ikke kommer til opphør. Politiet har I formiddag fjernet mange av Fosen-demonstrantene som lenket seg fast foran inngangene til Finansdepartementet. Hva har skjedd med aksjonistene som ble båret vekk av politiet? De har blitt båret vekk. De har ikke blitt puttet I politibiler og kjørt vekk. De ikke pågrepet. Politiet sier at de har blitt flyttet vekk og at de kommer til å bli anmeldt. Det ni stykker som de sier kommer til å bli anmeldt og som kommer til å få det politiet sier høye bøter.